to jeopardize it without your space help. Hei Sam! Og velkommen til en ny video på min kanal. I dag har jeg med my best friend. Ida. Jeg skal være snill og linke Instagramen her og sånn her, så jeg følger dere. Men i dag skal vi gå Ida gjøre en first impression. På alt her oppe. Ja. Dette skrengene her. Og jeg har ikke smakt noe av dette her før, det er ikke Ida heller. Jeg kjøpte det da jeg var i USA for en måned siden eller noe sånt, så da lå jeg i hullet mitt og råtna. Råtna har du ikke råtna. Nei, men jeg har dødd litt å prøve dette her, så nå skal vi prøve det og rate det fra 1 til 10. Og hvis det er noe du vil se, så er det bare let's keep on watching, så bare sette meg i min. Ja. Vi skal starte med Laffy Taffy, Blue Raspberry og Sour Apple. Det var ikke, men det er apple-greier også. Best. Let's open this shit. Jeg tror vi skal åpne det. I fjor er det bare en fin ting annet. Ok, du får en blå. Liksom. Ah. Kanskje det blir om det? Jo, det er jo. Ok, han ser sånn ut. Han lukter sånn. Du vet sånn, du vet det der, det er jo et slikkepinnene, så er det sånn typisk det. Det lukter det. Det er mer sånn også. Drummer stick igjen og sånn. 1, 2, 3. Jeg er glad ikke har regleringen. Han var litt kjedelig. Ja, men det var. Men jeg liker å tygge opp sånn godteri. Det er jo selv. Settes jeg alltid overalt. Jeg gir han 6 av 10. Kan jeg gi han 4, liksom? Det er ikke fordi at han er ekkel, liksom, men jeg synes bare... Jeg synes det var så lite smak. Han var litt kjedelig. Han smakte ikke så mye. Så jeg gir han 4. Let's eat this shit. Okay, let's go. Farge! See this color now. Let's eat this. Det er ingen smak. Jeg trodde du smaket av meg. Jeg trodde jeg skulle være sur, jeg. Jeg ble litt skuffet. Ja, men jeg trodde bare jeg skulle være sur. Det smaker ingenting. Møkkasnop. Møkkasnop? Ja. Og det smakte meg. Nei, det smakte ingenting. Det smakte ingenting. Det må jeg smake. Han er borte fra den! Æsj! Jeg er jævlig kukkong, da. Grønne har gått blå. Ombre. Jeg liker etter. Woopers. Woop woop. Hva var det du skulle prøve på? Jeg vet ikke. Jeg håper det er god. Hvorfor minner dette meg om det er maiskulene? Nei! Det er original... Det leste jeg da. The original malted milk balls. Ja, det er melken. Kom her! Kindersjokolade! Jeg tror det er så god, bare mjukt inn i. Sorry, det var ikke godt. Det er greien i midten. Hva var det? Det ser ut som det lyser på lørdag som en kaffe. Nei. 2 av 10. Han var ikke sånn ekstra... Nei, 3 av 10. Han var ikke sånn ekstra etikk. Jeg synes ikke... 2 pluss, 1 pluss... Nei, jeg gjør en 2 av 10, vet jeg. 2 av 10. Er det flere smaker? Ja. Jeg ser sånn ut. Den sitter fast i hånden. Ennå? De har sånn rar pakke. Jævlig kul det smak. Det ser ikke sånn ut. Se. Finn denne kvapen. Du skal ha en rød, og så en rosa. Faen, så er det farsel på rød og rosa. Det ser ut som... Det ser som piller. Jeg vet ikke om de ser denne. Jeg kan ikke bli rommet denne. Do you see it, guys? Ok. Den røde, det er cherry, rikket etter deg. Lemonade, og så er det strawberry, lime og orange. Er det noe? Ja. Skål. Skål. Hvordan ser det sånn? Det er minnet meg mot snop. Jeg kan minne stykkepinnen, sant? Det står som to kuller. Ja. Smaken er konsistent, minnet meg om meg. Ja, det var ekkelt. Konsistent var ekkelt. Bare følg og rekke på den. Ok, nå er det gul. Lemonade. Det står ikke lemonade.
lemon da. Er det sånn det var godt, ja? Det var det. Det var friskt. Jeg synes det var gøy å spise det også. Det var jævlig ekkelig kosent. Nei. Ok. Strawberry. Det var kanskje 20-30 kroner. Sånn spray-greier. Så du har sånn liten flaske, så sprayer du den i munnen. Mm-hmm. Det mener jeg gjerne. Det er jævlig dyrt. Det er det. Men det er godt. Kanskje jeg bare en gang i året. Det var litt kjellig. Mm. Appelsinsnopp er godt, jeg. Det er veldig slik. Eller, den var ikke ekkel, men nei. Lime og appelsin var litt kjellig smak. Det var litt kjellig. Men de andre var litt kjellig. Resten, jeg gjør det sånn 8-10. Ok, meste Milky Way, det er rich chocolate, creamy caramel, smooth nougat. Jeg tror ikke det er bare en. Men det er det ene gud som tar hele. Nei. Og det er så trist også, fordi de vanlige Milky Way, de synes jeg er skamgod. Men den kan liksom ødelegge litt for meg. For det heter Milky Way. Ja, det er liksom... Ok, det er to sånne kubber igjen. Hvorfor minner vi denne Milky Way? Fordi det er Milky Way. Den er større. Ah, ja. Egentlig karamell godt, klar? Wow. Ok. Ja, nå kommer litt karamell på tennene. Ja, nå kommer på litt på tennene. Har jeg ikke karamell på tennene? Det blir sånn. Det norske er bedre. Men den kjøkker norsk, da, men. Det fatter ikke med det nå. Den originale. Den originale. Mm. Hvor smaker den av disse dumle? Nå skal vi ta hot tables. Ta hot tables. Take one. Og de ser altså sånn ut. De lukter sånn. De lukter sånn. Jeg tror alt det lukter sånn, sier. Ok, 1, 2, 3. Ikke gul. Ja. Vi fann. Nei! Åh, fy faen! Det er så mye blør i kjeften! Det smaker dritt! Jeg har så mye sykkel blant meg! Det smaker dritt! Det ser ut som mensen, liksom! Ok, jeg bare... Pepsin smaker sånn! Det var ikke godt. Det er ikke veldig god. Flamin' hot. Dette er jo sånn stort. Vi skal ta Cheetos Crunchy. Crunchy. Flamin' hot chips ting. Jeg fant det på chipsavdelingen på Walmart. Sånn, jeg er litt klar. Lukter godt. En chips ser sånn ut. Det ser ut som en... Jeg skal ikke se det engang. Det ser ikke ut som en... Nei! Sånn, det er sånne huleborer, så sånn... Åja! Ok, jeg tror ikke det smaker det. 1, 2, 3. Ja, det var sterk. Var det? Var det god? Var det ikke? Gi det da! Smakte jeg jo. Ja. Nå er ikke du! Nå skal vi teste tre musketeers, eller musketeers? I better be a girl, you know? It's sjokolade, har du ikke? Better than the hood. You better work, bitch. Men hallo, jeg... It was soft inside. Ja, den lukter sterkt. Jeg tar den, minste. Lukt. Lukter det? Det lukter mørk sjokolade, 1, 2, 3. Det er inne på godt, da.
Det smakte jeg det. Det der smakte jeg Milky Way inni. Du burde hatt den Milky Way der innen sjokoladen der. Unnskyld. Nei, men jeg greier. Prøv å gjøre den. Nei, lenger der. Asj, jeg ble det da. Den var faktisk god. Kunne opp henne sjokoladen da. Det er det. Du, vi har glemt å rate alt. Nesten. Åh! Jeg gir denne. Hva er det? 1 av 10. Denne, 1 av 10. 5. 4. 4. 4. Han var jo ikke sånn dritekkel, men jeg har... Og denne... Jeg har ikke lov til å spise på den. ...gir jeg 7 av 10. Jeg gir han 5. Og denne gir jeg... Har du ikke rett av den? Nei. Å nei. Jeg gir han 6 av 10. Ja, jeg går. Ja. Ok, dette her gjør litt mest, og det er The Original Lemonhead. Løggene... Jeg har ikke opp til sånn kamera. Ok, det er sånne masse gul kuler. Du venter om at du ikke har med? Nei. Jo, takk. Det er sånn. Ja, den har jeg. Ja, jeg vet ikke du har meg. Og jeg tror at jeg dropper seg. Jeg tror du skal tygge den i. Ja, jeg tror ikke jeg er det. Skal jeg bare tygge den en gang? Ja. Juice? Real shit, man, ikke? Oi. Jeg har hatt for mye på power. The fuck out of here, nigga. Det er den som gjør det bra. Men ikke sånn. Sier jeg lærere, nigga. Men du sier ikke sånn hele tiden. Vi er fucking dead, men nigga. Tio sitroner, altså. Jeg går. Ja, 9 av 10. Men det var en rar smak, hvis jeg sa det smaket så gøy, du. Det var du tygge om. Ja. Så ja, vi håper du likte denne videoen her, og så håper du ikke syntes at Ida var med. Du er alltid med på mine first impressions. Ja. Så det var sjette bra. Sjette bra var det! Men ja, husk å like denne videoen her. Hvis du ikke likte denne videoen, vil du ha flere first impressions når jeg gutter er sånne ting. Så må du gjerne subscribe om du allerede ikke gjør det. Og gjerne join the... Join the family! Bjellesquad. Join the Bjellesquad! Yes, do that! Så snakkes vi i neste video, så jeg er veldig, veldig glad i det. Bye, Monica. Hey, good luck. Mine chillinger. Bare ta en sjal igjen.